Mitt navn Erik Løkke, jeg rådgiver I tankesmien Civita. Og mitt navn Sylo Tarako, jeg rådgiver I tankesmien Agenda. Det en sentrumhøyre tankesmie og en sentrumvenstre tankesmie her. Og vi to driver podcaster selv, men I dag vi gjester hos Subjekt, uten at verden til stede. Så hjemme alene fest. Vi har fått lov til å snakke helt alene om Oslo Freedom Forum, en internasjonal konferanse som hvert år finner sted I Oslo. Og grunnen til det at vi begge en del av miljøet rundt Oslo Freedom Forum, helt fra starten, og vi begge opptatt av å skape blest rundt denne konferansen. Begge litt opptatt av menneskerettigheter. Ikke sant? What we're facing today is something of a very different magnitude. And that's why we have to hear the voices that will make dictators tremble. I'm just one of millions of Ukrainians doing everything possible to defend our right to live in freedom. You colleagues in the Oslo Freedom Forum, we will not be intimidated. We will fight, we shall never surrender. What happens here at the Oslo Freedom Forum is a way to frame that struggle for freedom in a narrative from the perspective of hope and not from the perspective of being a victim. I am so inspired by the people I've met, the exchanging of these ideas and thoughts and solutions. All the biggest activists, the biggest minds, the leaders. No, it's not just an event. This is home. We work together, we think together, we organize together, we grieve together. The solidarity element, now at a global level, it's happening here at the Oslo Freedom Forum. Hope is the only place solutions come from. What are we for, not just what are we against? And that's the only way we're going to defeat tyranny. Yes, so la oss først forklare lytterne hva Oslo Freedom Forum for noe. Ja. For det ikke en hvilken som helst konferanse I internasjonale medier, så blir den sammenlignet med Davos, altså den blir kalt for menneskerettighetens Davos. Mm. Hvorfor denne sammenligningen? Ja, og for de som ikke kjente Davos, da, så det World Economic Forum, der alle, ikke alle da, men veldig mange statsledere, de mektigste næringslivsledere og økonomer, alle samles jo I Davos, og det har jo blitt eget uttrykk da, Davos som det økonomiske forumet. Og så, jeg tror det var Economist som brukte uttrykket menneskerettighetenes Davos når de beskrev Oslo Freedom Forum, og det jo fordi at betydningen av Oslo Freedom Forum, det nasjonalt, menneskene, aktivistene, personene som innleder der, utrolig viktige. Mm. De har masse bra bidrag med. De tankene, ideene og erfaringene som blir utvekslet på Oslo Freedom Forum og som blir kommunisert, det har jo et globalt publikum. Som er ganske unikt, og derav også du fikk denne betegnelsen menneskerettighetenes Davos, som jeg synes litt subjektiv da, vi jo her I subjekt, ja, men, så det må jo være lov til helt, helt fortjent. Ja, for der kommer veldig viktige folk, men det kommer også internasjonale medier til stede, det CNN, BBC, New York Times, mange, Economist, Al Jazeera, europeiske medier, og også norske medier. Ikke sant? Og de intervjuer disse menneskene og lager saker hvert år om denne konferansen. Ja, så vi skal, ja, altså bare får du sette litt Oslo på kartet også? Ja, I høyeste grad, bare for å gi et eksempel da. Sikkert noen som av de som ikke de aller yngste da, kanskje de fleste husker vel VM på ski I 2011 I Oslo, husker jeg I hvert fall godt nå. Petter Northug og Therese Johaug, disse jo store I Norge, og VM på ski I Norge kjempestort, men sammenlignet internasjonalt, for eksempel med Oslo Freedom Forum, så gir jo Oslo Freedom Forum enormt mye mer reklame til resten av verden for Oslo enn det ski-VM gjør. Men klart, du tenker på antall saker som det skrives ja, om? Ja, hvor mye oppmerksomhet de får I mediene, ja, internasjonalt. Ja, det ikke så veldig mange andre enn nordmenn som opptatt av ski. Det veldig mange mer som opptatt av politikk og menneskerettigheter. Det også et paradoks at Oslo Freedom Forum får ikke nødvendigvis så mye oppmerksomhet her hjemme som det får. Det får I hvert fall ikke så mye som det burde få. Ja. Det kan vi også komme litt tilbake til. Det sagt så det jo mange journalister I Norge og norske medier som etter hvert har vært med veldig mye, men det har vært en sånn liten sånn
hva skal du si, diskrepans mellom hvor mye oppmerksomhet Oslo Freedom Forum, ofte forkortet OFF, så hvis jeg bruker den forkorten senere, så det altså Oslo Freedom Forum, for internasjonal sammenligning da med Norge, for det jo en unik mulighet også for norske medier å treffe viktige aktivister. Ikke sant? Men da kanskje passer det nå å si noe om historien da, og hvordan det startet, hvem som står bak og sånt. Kan du si noe om det? For det et slags jubileumsår i år også, ikke sant? Eller? Ja, så var vel 15. gangen i fjor, så det har vært der omkring 15 år. Ja. Og det fikk jo en start som dette ble organisert på veldig kort varsel, og det her var jo Civita veldig involvert. Mm-hmm. Det var før jeg begynte i Civita, så dette er jo mer ting som jeg har hørt fra Kristin Clemet, og det var jo primus motor for Oslo Freedom Forum, Tor Halvorsen, som er i Human Rights Foundation i New York, mm-hmm. som er den menneskerettighetsorganisasjonen som er ansvarlig for Oslo Freedom Forum, og så har de norske partnere, deriblant Civita, Helsingforskomiteen, Amnesty, Plan, Lim. Og Lim. Ja. Håper ikke at jeg glemte noen, du må jo... Nei, det fem ja. Partnere. Stemmer. Ja. Første året så var det stort sett bare Civita som var med, fordi man kjente jo ikke til Tor Halvorsen så veldig godt, og ja, en person som kom inn og sa at han skulle skape et veldig bra opplegg i Norge, og så var det jo litt sånn norsk da, en liten sånn skepsis. Ja, det er det, fordi det er noen som kommer utenfra og skal lage en stor konferanse i Norge. Og på til amerikansk og så videre, og menneskerettighet, det kan vi jo selv. Så dette skal vi ikke ha noen andre til å komme inn på. Men for å gjøre en litt lengre historie kort, så fikk man til allerede første året med skikkelig gode navn, deriblant Lech Walesa, som var med. En som også har vært primus motor veldig lenge i Oslo Freedom Forum, er jo Garry Kasparov. We unite here to discuss not our differences, but our shared belief that all human beings have the right to express their humanity. 4 years ago, here in Oslo, I remarked that the Putin's regime, like other dictatorships around the world, had learned to use banks, not tanks, to hold on to power. And to weaken the free world by corrupting its commercial, financial, and political institutions. For mange mer kjent fra sjakk, men har også vært en veldig aktiv rolle i opposisjonen til Putin, og legger sjeldent bånd på seg selv i sin omtale av utviklingen med diktatorer. Han er veldig frittalende. Ja, veldig frittalende, ja. Og har jo vært viktig for Oslo Freedom Forum. Og blant de første... årene så var jo også diskusjonen omkring Venezuela veldig sentral. Ja. Og Latinamerika-miljøet av de som er veldig opptatt av Latinamerika er jo enda mer venstrevridd, så det ga seg jo også veldig utslag i at dette ble en slags diskusjon da, om forholdet til Venezuela, som også har å gjøre med at nevnte Tor Halvorsen har venezuelansk bakgrunn, og han er fetter til en av de som var de viktigste opposisjonelle til Hugo Chavez, Leopoldo López, som da ble fengslet og da erklært av Amnesty som politisk fange. Og husk da tilbake til 2009-2010, altså, altså under Hugo Chavez, før Chavez døde. Det var før vi visste fasiten på hva som kom til å skje, eller hva som har skjedd i Venezuela. Ja, for mange hadde håp om at han kommer til å skape et bedre samfunn. Mange hadde jo trodd at dette var den sosialistiske utopien og drømmen om at dette var endelig det store alternativet til den vestlige kapitalistiske demokratien, og Hugo Chavez virkelig var fremtiden. Og da ble Oslo Freedom Forum et slags slagmerk for det. Men viste det seg jo i ettertid at stort sett alt det som ble sagt om Venezuela av opposisjonelle viste seg å stemme og mer til. Så den diskusjonen der, kan man si at også for alle som følte med i offentligheten, var jo på den, hva skal du si, mer menneskerettighetsorienterte situasjonen. Det fikk mye oppmerksomhet, men det var på en måte ikke så mange som var opptatt av akkurat den biten, det var bare et lite miljø. Det er riktig. Og de kritiserte Oslo Freedom Forum for å ikke invitere på en måte også venstresiden fra Latinamerika. Så ja. Som jo jeg synes var en merkelig kritikk da, for det at de som kom var hovedsakelig opptatt av menneskerettigheter, og ser man på bakgrunnen til de ulike, så er det begrenset hvor mye
hvor mye jeg vil anerkjenne akkurat den kritikken. Altså, ja. Men her, det som er viktig, nå er jo jeg subjektiv her hos subjekt, og altså også på høyresiden, er jo at det er en forståelse i Norge, og særlig blant Latinamerika, miljøet, at venstresiden det er bra, høyresiden er dårlig, og dette er ekstra sterkt i Latinamerika. Så alle som ikke skulle være sånn erklært nærmest sosialist, som for de da, synonym med rettferdighet i Latinamerika, vil jo da være en trussel mot det de anser, og de fikk dominere, som du sier, dette var ikke veldig mange, men de var sentrale nok. Mm-hmm. Så dette preger nok mye av Oslo Freedom Forum i begynnelsen, som jo også var ja, var dumt, men det er det man heldigvis kommer over etter hvert da. Ja, og det gjorde det, for selv opplevde jeg det som et paradoks at en menneskerettighetskonferanse som samler noen av de modigste menneskerettighetsforkjempere og demokratiforkjempere i verden, skal få motstand i Norge av alle steder, for grunnen til at Norge ble valgt er at Norge er et sted som deler Nobels fredspris, ikke sant, og er på en måte kjent for å være en sånn champion, som man sier, for menneskerettigheter der ute. Ja, visst. Ja. Det var jo også bakgrunnen for det at jeg nevnte Human Rights Foundation i New York og Tor Alvorsen, som jo også, man kan høre litt på navnet, har en norsk connection langt tilbake. Ja, det også, ikke sant? Så det var årsaken til at Oslo ble valgt, at Oslo med fredsprisuddelingen og altså rykte, som man sier. Det er renommerende, ikke sant? Og Norge hadde også i sin politikk, i sin utenrikspolitikk, det var en høy prioritet å beskytte, eller arbeide for å beskytte menneskerettighetsforkjempere der ute. Men så ble det, den skepsisen ble stillnet etter hvert som dette ble en vellykket konferanse. Ja. Det var to grunner. Det ene var jo at det gikk skikkelig ille i Venezuela, slik som alle som hadde vært på Oslo Freedom Forum sa at det kom til å gå når de holdt på sånn, og det at man greide å få frem veldig mange aktivister, menneskerettighetsaktivister med fler, som ga veldig viktige historier, og som ga veldig mye til offentligheten, både i Russland, Kina, alle deler av verden egentlig, og greide å sette Midtøsten ikke minst, og satte fokus på de utfordringene som veldig mange som jobber med menneskerettigheter har, og så hadde du jo også den arabiske våren, hvor du hadde veldig mange sentraler, de som drev fram forsøkende på endring her, som var en del av Oslo Freedom Forum, og det markerte seg jo også da, i offentligheten og medien, at dette var ikke den der skumle greiene som et lite minoritet på venstresiden. Og da fikk Oslo Freedom Forum også støtte fra både Oslo kommune, Jonas Gahr Støre fra Espen Barth Eide, ikke sant? Og flere andre som også fra venstresiden som har deltatt der og vært med støttespillere. Og det var viktig helt fra begynnelsen av, jeg husker mangle, det. Og det var også viktig for de av oss som var involvert med Oslo Freedom Forum å sørge for at dette var et bredt forankret, var en del av det norske politiske miljøet, fordi at menneskerettigheter er jo noe som alle er opptatt av, og var alltid åpen for innspill til hvem som skulle komme, og hvem det skulle være. Og hvis man ser på bakgrunnen, så ser man at det er veldig varierte folk fra ulike deler av verden, med ulik politisk bakgrunn, men som har det til felles at de er veldig opptatt av menneskerettigheter, og setter søkelyset på det når de er her. Så har vi hatt dette fokus, diskusjonen om fokuset på sivile og politiske rettigheter på den ene siden, og på de sosiale og økonomiske rettighetene på den andre siden. Denne konferansen handler om menneskerettigheter, om demokrati, om pressefrihet, om ytringsfrihet, den type ting. Og dette er jo veldig relevant i dag, fordi ytringsfrihet er under press, pressefriheten er under press, og vi ser også en demokratisk tilbakegang i verden. Så at autoritære verdier og autoritære ledere er på fremmarsj? Ikke sant? Og dette er stemmer som utfordrer disse autoritære regimene, og som ofte er utsatt og forfylt. Hva er mottoet i år? For hvert år så har konferansen et stort motto, så har de noen temaer som de setter fokus på. Ja, mottoet i år er Reclaiming Democracy, ta tilbake demokratiet, og nå har autoritære verdier, autoritære ledere, som vi nevnte, vært på fremmarsj. Nå er det på tide å samle et community, samle menneskerettighetsaktivister til å ta tilbake demokratiet, fordi det er ikke et politisk system som er bedre beskyttet menneskerettigheter enn demokrati, og hvis man
lurer på det, så kan man jo ta turen og snakke med de menneskerettighetsaktivistene som på Oslo Freedom Forum, og spesielt i Vesten, hvor man i lang tid har tatt menneskerettigheter sånn som en selvfølge, og demokrati som en selvfølge. Og noen ganger så blir jeg også litt irritert når jeg hører den diskusjonen, ja, hvor viktig er egentlig demokratiet, og så videre. Vel, hvis du ikke bor i et demokrati, så er det veldig viktig, og det er noe som man alltid blir minnet på når man på Oslo Freedom Forum. Så sånn sett så er jo årets motto ekstra viktig. Yes, hva annet er på dagsorden? Kommer det til å være noe om Gaza, vil jeg tro? Det er jo en situasjon som opptar stort sett hele verden. Ikke sant? Så det kommer jo også til å bli adressert fra scenen og få en diskusjon rundt Gaza spesielt. Men altså, en ting er jo om du er pro-palestinsk, eller pro-Israel, eller pro-ditt, eller pro-datt, men det viktige her er å få menneskerettighetsspørsmålet i fokus, og hele denne diskusjonen om folkerett og humanitær lov og så videre, at uansett hvilken side man er eller støtter og så videre, så er det menneskerettighetene og den humanitære loven, folkeretten, som skal være det viktige. Ikke sant, og det tror jeg kommer til å være et panel som skal diskutere det med hvordan man dokumenterer krigsforbrytelser og sånt, som skal ledes av Espen Barth Eide, så vidt jeg har fått med meg. Det ble jo kjempespennende. Og Twitter-grunnlegger Jack Dorsey kommer. Mm. Enken etter Alexei Navalny, Julia Navalnya, kommer også. Så det blir spennende. Litt om konferanseformatet, for det er litt annerledes enn de seminarene vi er vant til å ha i Norge. Det er litt sånn amerikansk stil, da, ikke sant? Så kanskje noe av skepsisen er at det var litt grann annerledes. Folk går rundt veldig sånn kledd med dress og slips og sånt, og det er veldig stor variasjon i klesstilen omtrent som mellom oss, så det er åpent for mye forskjellig, men du har dresskledde mennesker, du har mennesker med tradisjonelle drakter, for ja, mange sant. Av de er jo fra land hvor det er viktig. Og, ja, nettopp, fordi de ønsker å vise frem sin kultur og sånt. Ikke sant? Men det ligner litt på TED Talks. Mm-hmm. Sant? Forskjellen er at det er ikke ideer som er på en måte sentrale, men egne erfaringer. Så det er folk som snakker basert på sine egne erfaringer. De kommer fra et bestemt land og forteller litt om situasjonen der, hva de har selv opplevd på kroppen, og hvordan de kjemper. For å sørge for at alle kjenner til begrepet TED Talk, da. Det startet jo for en del år siden, og det var jo 10-15 minutter, og så jeg tror slagordet til TED er ideas worth sharing. Yeah. Du skulle snakke om ideer på en scene, og bakgrunnen er jo at ofte mange av de som er i publikum også er veldig er viktige mennesker på TED Talk, og så har du 15 minutter. Jeg har holdt en sånn TEDx talk. Ja, nettopp, da kan jo du enda bedre enn meg, det har jeg aldri fått gleden av. Det er jo kjempe masse gode ting på TED etter hvert, og det er nok mye der man har inspirert en del av måten man gjør på, fordi at det er en god måte å formidle kunnskap på, eller formidle erfaring på, eller formidle. Ja. Og som du nevnte, så er jo Oslo Freedom Forum konferansene, der er man veldig opptatt av, altså ideer er også viktig, men også den erfaringsbaserte. Hva er det man har opplevd, eller hun eller han har opplevd som menneskerettighetsaktivist? Ja. Men vi har jo også hatt, jeg sier vi, jeg føler meg sånn som en del av Oslo Freedom Forum her, OFF har jo også hatt akademikere som er også opptatt av ideer, altså ideer som lager grunnlag, som blir da en syntese med alle de erfaringsbaserte. Steven Pinker har vært der. Timothy Snyder, ja, Francis Fukuyama, Larry Diamond, Anne Applebaum, altså folk som virkelig setter standarden og dagsorden i internasjonal politikk, og mange av de er jo ofte på Oslo Freedom Forum. Mange av de kommer også tilbake. Og det er også en veldig viktig del av Oslo Freedom Forum, at er man en del av miljøet, av communityen og en del av de som er der, så er det ofte veldig viktige folk som ikke nødvendigvis har scenen, men som er en del av publikum, som man kan treffe etterpå. Ja, fordi man kjenner seg igjen, for det er jo mange av de samme folkene som kommer hvert år, og så er det noen nye alltid. Så det er på en måte en slags community og nettverk. Og de utveksler erfaringer, de bygger nettverk, ideer, men det er også viktig for å solidarisere seg med hverandre, fordi dette er utsatte folk. Jeg har selv, da jeg jobbet i Lim, vært opptatt av dette med sekulære muslimer,
progressive stemmer fra Midtøsten for eksempel, som i en utsatt situasjon, Shabana Rehman, var en del av dette miljøet. Og de delte sine personlige erfaringer, og der har du både triste historier om folk som har blitt arrestert og torturert, eller som har mistet familiemedlemmer og den type ting, og som kjempet for sine familiemedlemmer som er arrestert, men også folk som har oppnått ting, som for eksempel Manal Al-Sharif fra Saudi-Arabia, som, hvor det var forbudt for kvinner å kjøre bil. Og det hun gjorde en dag var at hun kjørte bil og brøt loven og filmet det, sant? Og la det ut. Og det var modig gjort med tanke på at Saudi-Arabia er, eller var i hvert fall et av de verste totalitære regimene. Det er nok rom for forbedringer der ennå, vil jeg påstå, men Al Sharif er jo en av de som har bidratt til endringer da. Med både måten hun gjorde på, altså både i formal lov, men også i sosiale endringer av synet på det her. Ikke sant? For hun tok saken i sine egne hender, ja, og utfordret regimet, og vant frem. Tenk deg det. Ikke sant? Og hun fikk jo også det som heter prisen, altså Vaxhav Havet-prisen, som er en pris for creative dissent, altså for en kreativ måte å vise motstand. Og det kan man jo i høyeste grad si at det å kjøre bil når man ikke har lov til det, ikke sant, en kreativ måte å vise motstand på. Og det fikk hun i 2012. Det er i grunnen et ganske fantastisk klipp hvor hun snakker om, altså litt om bakgrunnen her, før vi hører det, og det er jo viktig at Manal Al-Sharif var jo hjernevasket selv. Altså når du lever i et sånt nærmest, altså du kan diskutere om det er autoritært eller totalitært, men det er et ganske lukket samfunn, hvor man blir hjernevasket. Absolutt totalitært. Også i religiøs forstand, med forresten, det eneste regimet som åpent innrømmer at de er ikke et demokrati. Ja. For alle andre sier vi er demokrati, til og med Kina, men Saudi-Arabia sier nei, vi er ikke demokrati. Nettopp. Vi vil ikke være demokrati. De skal få for ærligheten. Men det som hun forklarer, eller det som hun sier i den talen, er jo hvor hjernevasket hun var, hvor religiøst indoktrinert hun var, og hvordan dette endrer seg. Og blant annet det med å høre musikk. Og de fleste av oss liker jo å høre musikk. Det kjenner jeg møter noen som aldri hører musikk. Men Manal hadde faktisk, altså Manal Al-Sharif hadde faktisk ikke tillatt seg selv å høre på musikk før ganske sent i livet. Og i det klippet vi skal høre, så forteller hun jo om hvordan det forandret livet sitt. Let me tell you another story in my life. Do you remember the first time you listened to music? To me, more specific, do you remember the first song you ever listened to? I remember. I was 21 years old. It was the first time in my life I allowed myself to listen to music. And I remember the song. It was Show Me the Meaning of Being Lonely by Backstreet Boys. To understand, I used to burn my brother's music cassettes in the oven. Sorry, brother. I was that extreme. And when I listened to this song, they've been telling us music is Satan's flute, is a path to adultery. This song sounded so pure, so beautiful, so angelic. It can be anything but evil to me. And that day I realized how lonely I was in the world I isolated myself in. Thank you. For et privilegium der, å møte sånne folk, sånne helter, ikke sant, i denne konferansen. Og det er det som skjer gang på gang, ikke sant, at du ser mennesker som har gjort store ting der ute, og som plutselig blir en del av konferansen. For 2 år siden så var det Marina Ovsyannikova, russisk nyhetsoppleser på russisk TV, og det hun gjorde da Russland gikk inn og invaderte Ukraina. Hun holdt en plakat og demonstrerte og sa ikke stol på statlig propaganda til russere. Modig. Veldig modig, og det fikk enormt oppmerksomhet. Og så dukker hun opp i Oslo Freedom Forum, og vi snakker med henne, ikke sant? Og hun forteller om prisen hun måtte betale, hun måtte forlate Russland, og barna, det var en ganske liten pris i forhold til andre. Ja, nettopp, men barna var igjen i Russland og sånt, men det var modiggjort, ikke sant? Ja, for de kunne risikere så mye mer.
Altså hun visste jo at hun risikerte livet ved å gjøre det. Ja, fordi man vet ikke, ikke sant, hva man risikerer en gang. Så ja. I den forbindelse så er det interessant å nevne Vladimir Karamurza, som jo etter at Navalny, som sikkert mange kjenner til, dro tilbake til Russland etter han ble forgiftet, som jo mange rister på hodet av, men da er du modig. For det, Navalny visste jo også at han risikerte livet, og Karamurza gjorde det samme. Og Vladimir Karamurza er da en russisk opposisjonell, som jo har jobbet mot Putin-regimet hele tiden, vært en del av Oslo Freedom Forum, har blitt forgiftet to ganger, og mange leger kaller det et mirakel at han har overlevd, men likevel drar tilbake til Russland etter invasjonen for å kjempe mot og sitte nå i fengsel. Og veldig mange gir han lave odds for å overleve, og dette visste nok Karamurza, men han er jo en person... jeg hadde gleden av å ha en egen podcast med han i sin tid, for å snakke med han, og jeg husker jo, og dette er litt artig siden det også som sitter sist gang jeg traff Vladimir på OFF, så var han sånn, ja, hvordan spurte, hvordan går det i Civita? Og så, ja, det er en annen tenketanke i Norge også, Agenda, hvordan går det der? Så sånn, han kjente virkelig til Norge, og sånn, og virkelig, virkelig oppegående person. Han har jo også en fast spalte i Washington Post, som han har skrevet lenge, og dette er jo personer som han møte på Oslo Freedom Forum, som er bare helt fantastisk. Og det er ikke liksom prateklubb, det er hard virkelighet bak konferansen. For det er folk som kommer, holder tale, men som reiser tilbake og fortsetter kampen. Og dessverre for noen så går det ikke så bra. Vi har flere eksempler på folk som er blitt arrestert, men også folk som er blitt drept. Kanskje vi kan nevne noen av disse eksemplene. Ja, nå er det bare å sørge for at jeg ikke kan alle sånn helt men jeg vet at det var en i hvert fall som ble en syrer Raed Fares som ble drept av ekstremister i 2018. Det er jo klart at når du er i Syria og er politisk aktiv, så er det jo per definisjon nærmest et mål for veldig mange. En som ble drept i Yemen av Al-Qaida, som jo også er en situasjon hvor det har vært en veldig stygg krig. Ikke sant. Og er du igjen politisk aktig der, så er du Abdul Karim al-Kaivani. Ja, og så er det flere, ikke sant? Du har Thulani Maseko, altså fra Swaziland, som har jo jobbet veldig for demokrati og menneskerettigheter i Swaziland. Også et land som man ikke kjenner så godt til i Norge, eller som er så mye med i så mye oppmerksomhet, men som likevel har store utfordringer. Og igjen, er du opposisjonell i disse landene, så risikerer du mye, og dette vet de, men de gjør det jo likevel. Men det gjør noe med det community man har i Oslo Freedom Forum, man samler seg, og så sier man, ok, nå har vi mistet en av oss, ikke sant? Altså hadde de ikke vært en del av community-delen av Oslo Freedom Forum, så hadde de nok vært mye mer utsatt, altså. Det er nok mange flere som har blitt drept som ikke har vært en del av og som ikke hadde fått oppmerksomhet kanskje også, ikke sant? Så det å komme på OFF, altså man kan jo se det på en ting at dette utsetter de for risiko fordi at de da taler mot makten og taler mot autoritære ledere i en stor internasjonal scene, ikke sant? Men jeg tror da, det er min mening, at de får en ekstra beskyttelse ved at de blir løftet fram på den scenen som OFF er når de først har valgt å være opposisjonell, så er det en veldig god plattform, en veldig god scene. Ja, fordi da vet også autoritære ledere og de som har tenkt å enten å drive med attentat eller hva som helst, at det får masse oppmerksomhet. Da får du et OFF-community mot deg, og det holder nok tilbake. Vi nevnte hun Marina Ovsyannikova. Det at hun fikk så mye oppmerksomhet gjorde at det var litt vanskelig kanskje for russiske myndigheter å liksom arrestere henne og gå hardt ut mot henne. Kanskje, ikke sant? De vet i hvert fall at det er en terskel, og prisen er høyere. Ikke sant? Og så har vi hatt flere i Oslo Freedom Forum som har fått internasjonale priser, og selv Nobels fredspris, ikke sant? Og noen har til og med fått makt i sine hjemland og maktposisjoner, ikke sant? Ja, så, litt, og det er nok et eksempel på at Oslo Freedom Forum samler mennesker som er veldig sentrale, som setter dagsorden. Altså en ting er de som har blitt fengslet og sågar drept etter at de har vært på OFF, men veldig mange av de som kommer har jo opplevd veldig mye, enten vært i fengsel eller vært i opplevd tortur, ganske ille ting før de kommer. Det er jo også en av grunnen til at de kommer, for det å være opposisjonell i disse landene, det medfører en sterk pris for veldig mange, og da er det også viktig å ha med seg når man diskuterer disse tingene at
Fordi en av kritikkene for noen ble jo med, ja, men hvorfor inviterer man kriminelle, hvorfor inviterer man folk som har prøvd å underminere regjeringen og så videre, men det er jo klart at autoritære ledere i disse landene, de vil jo kalle menneskerettighetsaktivister for kriminelle. De vil jo kalle terrorister og ekstremister. Terrorister og så videre. Ja. Så det ble jo slengt ut etter det, så det er jo ikke så rart at du får betegnelsen sånn. Mm. Det som er veldig skuffende er når du har et marginalt miljø i Norge, så igjen for det vi diskuterte i begynnelsen, som støtter dette da, som tar dette for god fisk. Ja, det var en, i begynnelsen, men nå har vi ikke på en måte type kritikk. Det er en viktig presisering, men jeg husker at det satt et inntrykk på meg, at jeg synes det var veldig skuffende, og sånn, ja, men dette er jo terrorist, og dette er jo kriminell, og så videre. Ja, men da er det viktig å huske på at i autoritære, totalitære land, så kaller jo lederne der disse menneskene for kriminelle, fordi at de kjemper for menneskerettigheter. Ja, nettopp. Det som, når du nevner tortur og ting som folk har opplevd, er noe av det mest fascinerende for meg er å høre folk fra lukkede samfunn. Mm. Fordi sånn faglig sett er jeg mest interessert i Midtøsten og i Østeuropa, Russland, Ukraina og sånt. Mm. Men det å høre uigurere og snakke med dem i Oslo Freedom Forum, det å snakke med folk fra Nordkorea, det er jo veldig interessant, fordi vi vet ikke så mye om der. Så nei, fordi Nordkorea fremstår som en parodi i Norge, med så lukket, så ekstremt hjernevasket, så ekstremt stalinistisk, for å bruke det begrepet, hele det samfunnet, så hvordan det er å vokse opp der, og hvordan det er for hvordan man blir gjenvarsket, og ikke sant? Ikke sant, og ikke minst hvordan man opplever det å greie å rømme, for det er jo noen som greier å rømme, og de har sågar fått vært på scener i Oslo Freedom Forum. Det er rett og slett ekstremt, hva skal man si, viktig, lærerik, inspirerende, og også veldig lærerikt, som sagt, som er viktig at man også har med disse historiene. Yes. I fjor så møtte jeg Lisa Jasko, som er parlamentsmedlem i Ukraina, og som holdt en tale under Oslo Freedom Forum. Mm. Og det var også nyttig for meg, fordi jeg skrev en bok om, som heter Krigens kontinent, hvor jeg skrev litt om de krigene som har vært de siste 30 årene i Europa. Og så i stedet for å reise rundt og snakke med folk, så kommer de til Oslo, og da er de veldig tilgjengelige. Og da snakket jeg med henne, og grunnen til det er at hun har hatt en rolle under Euromaidan, og hun viste bilder fra... Det er vel kunstner? Ja, ikke sant? Hun viste bilder fra demonstrasjonene, og hvor de hadde plassert en piano midt mellom politi og demonstrantene, og hun spilte piano der. Ja, ikke sant? Så det bildet har gått, eller den videoen rundt. And I know that you might have a question. Why should you support Ukraine more and more? And I will tell you why. This was me nearly 10 years ago. A young girl playing at the barricades of Euromaidan between protesters and the police. A young girl in love with freedom and being very honest to my purpose. I want to do everything possible to live in a free, democratic, European Ukraine. I belong to a generation of independent Ukrainians, those who have never seen Soviet Union, and we were raised with yellow-blue colors of freedom that is not taken for granted. And everything that I have in my life, I have because of my hard work and also because of being true to my purpose. No matter what I was doing, studying in the best universities, fundraising for my scholarships, working on governmental campaigns to support Ukraine, culture diplomacy campaigns, filmmaking, documentaries about Ukraine, or becoming a member of the parliament. I know that I'm in the right place because I serve the mission to build a free, democratic future, European future of my country. Mm. Og det som er også interessant med henne er at hun var samboer og har barn med Mikhail Saakashvili, som var president i Georgia. Ja. Så jeg ønsket også på en måte, jeg skriver det som Georgia og sånt, og ønsket også å høre litt med henne om den linken. Så det er på en måte sånne folk man treffer, og jeg følger henne nå på Instagram og følger med på hennes aktiviteter. Mm. Så man har menneskerettighetsforkjempere fra
Afrika, fra Asia, fra Midtøsten, men også fra Europa. Ja, ja, ja. Og det, ja, som du nevner, det kjempeviktig å kunne få snakke med de når de i Norge, for de har jo masse viktige innspill når vi diskuterer vår egen Ukraina-politikk og måten vi skal forholde oss til dette på, som jo strålende i tillegg. Så hvis du skriver bok som du gjør, så det jo også mange inputs for å gjøre den boken bedre. En ting oss som deltar regelmessig der, og som har tilgang til disse menneskene, men hvordan det for publikum ellers? Jeg tror det har blitt litt lettere nå, ikke sant? For i hvert fall for studenter billigere å delta i konferansen. Det har blitt litt lettere, men jeg vil påstå at det alltid har vært veldig lett, men det har ikke alltid vært like enkelt å kommunisere, hvor lett det å få tilgang. Og en ting som du nevner, Silo, at oss som jo har vært med en del, og har en slags naturlig tilhørighet der, men også andre som er opptatt av disse spørsmålene, og mange aktivister og så videre, har jo, når Oslo Freedom Forum arrangeres, altså her i Oslo, en unik mulighet til å treffe disse menneskene. Og det skjer i første uken av juni, sant? Årets konferanse 3-5. Juni, ja. Og det å gå på oslofreedomforum.com, så kan man jo gå inn og se på mulighetene, og det ikke spesielt dyrt. Du kan få tilgang på alle dagene for studenter for under 200 kroner, altså $15, med mindre dollaren flyger i været. men det skal være ganske tilgjengelig for de aller fleste. Så går det jo mer på, hva skal man si, hvor beskjeden man er som person, eller hvor fremoverlent man er som person. Men jeg har etter hvert invitert med veldig mange litt yngre mennesker og så videre, som er jo helt fra seg av begeistring. Ja, ja. Etter å ha fått vært med, de tror liksom ikke dette er mulig. Altså, disse personene som man treffer i lunsjpausen, som man hører på scenen og så videre, og bare innleder samtaler med dem, og etter hvert også danner et eget nettverk med dem. Og det er jo det som er så gøy og interessant med denne konferansen, at nærmest hvem som helst i Oslo som er opptatt av disse tingene, kan få tilgang til å snakke med og bli en del av communityen, hvis de selv ønsker. Ikke sant? Og jeg selv liker veldig disse pausene, ikke sant? Og det som skjer mellom disse talene også, fordi da får man muligheten til å snakke med folk. Og det er en sånn atmosfære at det er helt greit å bare gå til noen og snakke. Det er, og de er veldig fremoverlett. Mange av de er jo ute etter å knytte kontakter med andre, og dette er jo også altså, litt sånn sånn som det var i Norge, jeg vet ikke hvor mye det er nå, med sånn der networking, og det å organisere og legge til rette for det, det blir ansett som noe negativt. I USA så er dette bare helt vanlig. Og når man tenker på det, jo, du skal treffe andre mennesker som du har felles interesser, vi legger til rette for det. Det er jo en positiv ting, men i Norge så er vi jo litt mer tilbakelent. Ja, og det, jeg kommer litt igjen, altså, jeg gikk ut av salen, og så ser jeg Francis Fukuyama sitte der helt alene, og så tenker jeg, jeg har lyst til å snakke litt med han da. Ja. Altså, spør man seg, skal jeg gjøre det? Skal jeg? Jeg gjorde ikke det, ikke sant? Men noen, men noen ganger så gjør jeg det, altså, da går jeg rett på og sier hei hei, og begynner å snakke med folk, og de er bare hyggelige, ikke sant? Og deler sine erfaringer. Og det er disse mulighetene du får. Her får du tilgangen, her får du muligheten. Terskelen er lav. Og så er det selvfølgelig opp til deg selv da, at du ikke gjør sånn som du gjorde, men faktisk tar kontakt og så videre. Men her har man muligheten, og denne unike tilgangen, jeg vil faktisk bruke det uttrykket, unike tilgangen, jeg tror at det er en litt for godt bevart hemmelighet. Veldig mange tror at dette er mye mer eksklusivt enn det er. Faktum er at det er veldig lite eksklusivt. Man ønsker at flere skal bli med, at flere skal komme. Unge, middelalderne, eldre, her er du opptatt av menneskerettigheter og opptatt av tema, så har du mulighet til å bli med her for en veldig lav sum, og treffe mennesker, og bygge nettverk og kontakter. Og så intervjue folk, og så tenk deg, det skjer demonstrasjoner i Iran, ikke sant? Og så har du noen av de mest fremtredende aktivistene, forkjemperne, til stede. Fra Iran, og fra eksilmiljøene. For eksempel Masi Alinejad. Nettopp. Hun ble litt kjent i norske medier, veldig kjent i internasjonale medier, fordi at iranske regimer hadde planer om å kidnappe hun, som da FBI oppdaget. Og hun er jo regelmessig på amerikanske nyhetskanaler og uttaler seg, og hun er jo også ganske frittalende. Der ligger også en dokumentar om henne på NRK Nett, My Stealth Freedom, hvor hun forteller om sitt initiativ for å kaste hijaben. Og viktig å understreke da at det er tvungen hijab hun imot. Som i protest mot regimet. Ikke sant? Hun er en fantastisk taler.
Jeg har møtt henne flere ganger, hadde også henne med i på Stortinget, parlamentet, hvor hun fikk møte stortingsrepresentanter og sågar stortingspresidenten. Og hun legger ikke to fingre imellom når hun uttaler seg veldig tydelig. Mm. Ekstremt inspirerende å høre. Og hun kan du treffe der. Og Oslo Freedom Forum har også vært opptatt av sikkerheten til menneskerettighetsforkjempere, og nå med teknologien som vi har fått, så har det blitt lettere for regimen også å overvåke dem, men da har man også fått en del tips. Man henter inn eksperter som gir tips og råd, og kanskje også verktøy til aktivistene om hvordan de kan beskytte seg mot overvåkning. Det er et kjempegodt poeng, Silo. De siste årene så har de hentet inn teknologer av ulike art, og du kan ta en test, ta med mobilen din og se hvor trygg er han. Disse folkene kom inn på 1, 2, 3, og hele livet ditt ble avslørt. Oi, sånn, her må man virkelig ta tak. Og for oss i Norge så er det en ting, altså, hvor interessant er vi? Altså, jeg anbefaler sikkerhet og passord og alle disse tingene, men for disse aktivistene, menneskerettighetsaktivistene, som jobber med dette, så dette er alfa og omega. At du kan kommunisere trygghet, for det her skal du være helt sikker på, at russiske myndigheter, kinesiske myndigheter, de har mye ressurser. Iranske, og så videre, de er opptatt av å komme inn og overvåke disse menneskerettighetsaktivistene som jobber for demokrati, og for å undergrave det autoritære. Det er ikke regimen så interessert i. Så det å ha tilgang på disse, jeg tror det blir kalt positive hackerne, eller gode hackerne, altså de som kan teknologi, og hjelp, og jeg husker, nesten husker, sånn litt husker, så med far for at jeg husker litt feil her, men en av de mest kjente journalistene i Angola, litt portugisisk navn, Rafael Marques, tror jeg, det var en stor sak i Dagens Næringsliv for noen år siden, hvor han fortalte om hvordan han var blitt overvåket gjennom et av de mest sånne, avanserte malware software tingene for overvåking, og en av disse hackerne i Oslo Freedom Forum fant ut av det, altså at dette var spesielt sånn denne, fordi han oppdaget at når han skulle på møte og så videre, så var det som om noen hadde lest e-posten og så videre, og dette gikk jo mye på korrupsjon i Angola, altså et veldig oljerikt land som hadde da interesse av at han ikke skulle skrive alle disse tingene som han gjorde. Men det er nok et eksempel da på hvor viktig teknologi og teknologer som kan ting, også kan bruke dette i en positiv forstand, for vi skal huske på at teknologi er jo nøytralt, det kan brukes i negativ forstand, i positiv forstand, det kan brukes for godt, det kan brukes for ondt. Men kan også brukes for å beskytte menneskerettighetsforkjempere. Ikke sant? Nei, også vi er ikke klare over hvor mye overvåkning det er der ute. Jeg husker når jeg besøkte Rwanda en gang for deg og BT Helsingforskomiteen, at vi snakket med folk, og vi hadde en tolk, og så trodde vi at liksom alt gikk bra, og så fikk vi beskjed fra noen etterpå at den tolken er spion for regimen, liksom, så pass dere. Ja. Man vet aldri. Men apropos Rwanda, årets program, det kommer en veldig kjent person fra Rwanda, direktør i Hotel Rwanda. Det er en veldig, veldig kjent film om folkemord i Rwanda som heter Hotel Rwanda, og hovedpersonen der kommer. Som da er spilt av Don Cheadle. Veldig kjent amerikansk skuespiller, som sikkert veldig mange har sett, altså folkemord i Rwanda tilbake i 1994. Det snakker om, mange hundre tusen, for ikke å si millioner, som ble... Mellom 800.000 og en million. Ikke sant? Som ble drept på veldig kort tid. Og som selvfølgelig også preger nasjonen og landet i dag. Hvis du er interessert i Rwanda, hva som skjer der og utfordringer, så er det jo en utmerket måte nettopp å treffe den tidligere hotelldirektøren på Hotel Rwanda. Og Rwanda er blitt aktuell nå, en stor del av debatten i Storbritannia, ikke minst fordi Storbritannia har inngått en avtale med Rwanda om å overføre asylsøkere dit. Ja. Så de har outsourcet asylbehandlingen til Rwanda og anser landet som trygt, og det skaper store debatter. Klart det, som jo av naturlige årsaker da også får en del oppmerksomhet i resten av Europa. Men det gir også en mulighet for aktivistene fra Rwanda å sette Rwanda på dagsordenen og fortelle om det autoritære regimen. For det er flere, blant annet nevnte tidligere hotelldirektøren som
peker på utfordringer da. Mm. Med hva er den heter? Er det Paul Kagame som president der ennå? Som har blitt, altså det, jeg ingen Rwanda-ekspert, altså. For 20 år siden så var jeg ekspert på hele verden, men det er ikke det. Det er noe man blir eldre, så skjønner man hvor, at det er mye man ikke kan. Så jeg har skrevet rapport om Rwanda, men, ja. Men jeg har ikke fulgt med sånn ja, veldig nøye etterpå. Men mitt inntrykk er da at mange har sagt at Paul Kagame har gjort veldig mye bra etter dette folkemordet. Det men at du har dette maktkorrumpere opplegget som et velkjent fenomen, og at det utfordringer i landet. Som ja da, og så han bygde opp landet etter folkemordet, og satset på forsoning og skape en sånn felles identitet, og ikke skille mellom tutsier og hutsier, og sånn, så han undertrykket de skillene. Så som halvparten av utdanning, og virkelig ja. Sånn, tenk at når for eksempel Afrikaunionen sender soldater til fredsbevarende styrker og sånn, så er de fra Rwanda de mest disiplinerte og profesjonelle og sånn. Så ja, for de er også naboland til Kongo, og det har vært veldig viktig at de er da. Så Rwanda har gjort veldig, veldig mye bra etter krigen, men problemet er at man skulle tro da, for jeg husker når jeg var der, så tok jeg opp dette med ytringsfrihet, og da sa de at vi kan ikke ha ytringsfrihet nå, for det er så mye hat, og det har vært folkemord, og vi kan risikere et nytt folkemord hvis vi bare slipper det løst, ikke sant? Fordi det er så, ja. Så vi må liksom ha litt kontroll, og så bygge opp en nasjon på nytt. Mm. Og etterpå så kan vi liksom tillate ytringsfrihet og demokrati og sånt, fordi dette er det er mye som står på spill. Jeg er naturlig skeptisk til en sånn tilnærming. Men så har årene gått, og Kagame har forblitt like autoritær som han har vært etter folkemord. For det jeg har også lest at i parlamentet var det så nesten halvparten kvinner, eller at det var en sånn ting, i utgangspunktet da, så er det som en positiv ting da, i et kontinent og en del av verden som ikke alltid like kjent for likestilling. Ja, men tenk deg at hutier har begått folkemord mot hutier, og så tar Kagame og setter hutier også på ledende plasser her og der, til og med i militæret, ikke sant, og satser på forsoning og sånt. Ja. Så det er mye, mye bra som er gjort, men poenget her er jo at hvis du er interessert i det, så kan du komme på Oslo Freedom Forum og få mer informasjon. Ja, det er fordi, ikke sant, sosiale og økonomiske rettigheter, man bygger opp landet og man gjør veldig mye bra, utvikler det økonomisk og sånt, men sivile politiske rettigheter er selvfølgelig viktig, sant? For da får du ikke demokrati uten det. Hva annet er på dagsorden nå? Kunstig intelligens er et naturlig tema, krig og konflikt og sånt har vi vært inne på. Naturlig nok blir Russland igjen. Hva heter hun? Anastasia? Anastasia Shevchenko, russisk opposisjonell, vært i fengsel, måtte flykte for landet. Ja. Kommer og forteller om sin kamp for et friere Russland. De fleste som følger med i nyheten har jo fått med seg at utviklingen av Putin de siste årene ikke har gått i riktig retning. Her får du altså muligheten igjen til å treffe noen som har vært på innsiden, som forstår Russland veldig godt, og som det er absolutt verdt å ta tak i hvis man får muligheten, og særlig hvis man er opptatt av Russland. Ellers så er det jo folk fra hele verden, som alltid. Ja, og det som skjer er at det er en stor konferanse. Hvor er konferansen nå i år? Oslo Konserthus. Ja, ok. Det som skjer er at det er en stor konferanse på Oslo Konserthus, og så er det en del side events. Altså det skjer ting ved siden av den store konferansen. Og det er på denne måten man har på en måte breddet seg litt ut da, og fått større nettverk, for det skjer arrangementer i samarbeid med ulike aktører. Det har vært også arrangementer i samarbeid med Agenda. Civita har en del arrangementer tilknyttet til Oslo Freedom Forum. Også universitetsmiljøer og diverse NGOs og sånt. Det er blitt såpass stort at det er veldig mange som har lyst å nettopp bruke muligheten til å ta tak i mange av disse fantastiske personene som kommer til Oslo og kan både for, holdt på å si, for et nisjepublikum, for et større publikum, og fokusere på sine ting, og det er jo veldig gøy at mange bruker den muligheten som Oslo Freedom Forum tross alt gir da, til å få tak i personer og sette fokus på temaer som man er opptatt av. Så 3. til 5. juni, når OFF arrangeres, så blir det massevis av muligheter
i Oslo. Og folk som arrangerer konferanser, ofte håper det regn og sånt, fordi da tenker de at det lettere å få folk inn, men selv håper jeg alltid at det fint vær, fordi de folka som kommer til Oslo, at de opplever Oslo liksom på sitt beste, når det varmt. Helt enig, tenker jeg. Håper alltid at jeg tror aldri jeg håper på at det er dårlig vær. For det kommer folk. Ja, og noen av arrangementene også sånn er jo utendørs. Det er sant. Som også har vært. Og det er jo kanskje et råd hvis noen skal bruke noen arrangementer her, at det er også muligheter utendørs i Oslo. Særlig når det er fint vær, så er det jo en fantastisk mulighet. Vi har jo hatt møter i Spikersuppa. Har sant. Vært konferansier for det tidligere, og introduksjon med massevis av folk og utstillinger og kunst og kulturinnspill og måten man farger Oslo disse dagene med Oslo Freedom Forum er jo alltid veldig inspirerende. Yes, vi to i hvert fall gleder oss til Oslo Freedom Forum. Altid. Så med det, takk for samtalen, Erik. Bare hyggelig, Silo.